Anders, du endte opp som matchvinner, men det var kanskje ikke du som skulle ha skåret avgjørende målet, for her var det mye sjanser. Her var det mye sjanser, ja, så det ble absolutt litt mer spennende enn nødvendig mot slutten der. Vi burde ha punktert den kampen her for lenge siden, skulle jeg si, og skåret 3 og 4 mål, men tre poeng og litt spenning tåler vi også. Din første 16. mai-fest på Leikland som Rosenborg-spiller, hvordan var det? Nei, kjempeartig. Fantastisk stemning helt ifra oppvarming og helt etter vi har gått inn i garderoben. Nydelig liv på tribunen og kjernen er fantastisk som vanlig i tillegg til russen og alle andre som er. Så det er rett og slett en helt fantastisk ramme rundt det hele. Nå leder vi han i front på, i tabellen der, så vant Haugesund i dag, og så vet vi at de skal vi møte. Det blir en toppkamp nesten i Haugesund, altså. Det blir en toppkamp, det blir en litt annerledes kamp enn de vi har spilt så langt. Det blir kriging, altså. Så Haugesund skal alle ære for det. Nå skal vi bare kose oss i dag og gå i toget i morgen, og så skal vi ha full oppladning til en veldig viktig match i Haugesund neste uke. Ja, tog i Trondheim, hvordan blir det, tror du? Ja, det blir gøy. Vi får prøve å stable oss på beina og pakke i oss et par kroner i, så, og møte opp, så det blir artig, det er god stemning, antar jeg.